Hejsan, mitt navn er Frode, og jeg er kommunikasjonsmedarbeider her på RKBU Midt-Norge. Det er altså jeg som legger ut ting på Facebook og lager filmer om det som skjer ved RKBU. I slutten av november så satte jeg meg ned med postdoktor Ingunn Ranøyen og førsteamanuensis Bernhard Weidle for å snakke om en artikkel som Ingunn har vært førsteforfatter på. Selv om denne videoen har ny forskning i tittelen sin, så kom denne artikkelen faktisk i mars. Men funnene i artikkelen vil nok kunne være interessant for klinikere som jobber med barn og ungdom. Jeg anbefaler uansett å sette deg ned med en god kopp kaffe eller en kopp te, og lytte til refleksjonene som Ingunn og Bernhard gjør seg om funnene i artikkelen. Studier finner at ungdommer som har angst og depresjon, at 60% av dem får nye episoder når de blir voksen, eller blir litt eldre. Vanligvis så gjør klinikere de samme feilene om og om igjen, og det er jo faktisk en start å se på hva som skjer med de videre. Og så her er en fordel som vi har hatt en prospektiv studie, hvor man har kan på det. Her vil vi undersøke sånn spesielt hvordan det utvikler seg, og her i dette tilfellet var det jo depresjon og angst, hvordan det utvikler seg, hvor vi har på en måte hypoteser og forestillinger om hvordan det bruker å være fra annen litteratur, men hvordan ser det ut her i vårt materiale. Og det var veldig supert, den jobben som Ingunn har gjort. Det var et stort materiale og flotte analyser. Ja, så da var vi jo så heldige at vi har helseundersøkelsen i barne- og ungdomspsykiatrisk klinikk, i BUP-klinikk, BUP som det kalles, der de har prøvd å undersøke alle ungdommer som var i BUP, mellom 13 og 18 år. Da var det 717 som ble med, og så har de fulgt dem opp da, 3 år senere, og undersøkt dem igjen, og sett hvordan det går med dem når de var mellom 16 og 21 år. Og da var det jo hele 83% som var med igjen. Så da, vi har da tall fra 549 eller 550 ungdommer i denne undersøkelsen. Som kliniker så synes jeg det er jo supert at noen på en måte ser hva vi gjør. At man på en måte ikke bare behandler, uten å få noen sånn tilbakemelding. Vi får jo individuell tilbakemelding, blir pasienten fornøyd eller ikke fornøyd, men det er å ha det på et litt videre perspektiv, nemlig nytter det i det lange løpet eller i det brede løpet, hva skjer. Så derfor tenker jeg det er supert med sånne undersøkelser. Fordi mesteparten av den tidligere forskningen har vært basert på befolkningsundersøkelser. Og det er jo ting som tyder på at ungdommer som er med der kanskje ikke har det like ille som dem som er i klinisk utvalg. De kan ha mindre symptomer eller mindre komorbiditet eller samsykelighet av andre psykiske lidelser. De 60% av ungdommene som hadde angstlidelser ved første måling da de var 13–18 år, fortsatt hadde angstproblemer nå, eller angstlidelser 3 år senere. De har blitt mellom 16 og 21 år. Og da blir klinikerne veldig interessert i dette her. Man kan ha en hypotese om kanskje angstlidelser de kan bli underdiagnostisert i BUP. Man tenker liksom, altså angst, alle barn er jo litt engstelige, dette her går over. Mens vi ser her at angst er absolutt noe som man burde diagnostisere og også behandle, fordi det er såpass mange som har det fortsatt 3 år senere. Så selvfølgelig vet vi ikke hvilke, det er ikke like lett å spå hvem som vil være dette her, men sannsynligvis er det en god investering på fremtid av de det gjelder og deres omgivelse, å behandle angstlidelse riktig og godt, at de slipper å dra det med seg videre inn i voksenliv. Fordi da ser det ut at 40% de mistet det, da blir det borte, men flertallet faktisk hadde det fortsatt. Så det er en av de konsekvenser som er veldig interessant for klinikere å vite, vi tenker er nyttig å formidle videre. Så det andre på en måte som man kan gjøre, som man kan lure på, at det var overraskende at 53% av de ungdommene som hadde depresjon ved det første undersøkelsestidspunkt, de hadde utviklet angstproblemer eller angstlidelse ved det 3 år etterpå, ved andre undersøkelsestidspunkter. Og da vil man jo lure på, hva kommer det av da? Hvorfor gikk det fra det ene til det andre? Eller var det en behandling, som hjalp mod det ene, men er det bivirkning, eller kan få vilde tanker her. Det som, hvis man vi leger hovedet i blødt. Tenkte jo kanskje at depression kunne maskere angstproblematik, da, sådan at depression kom veldig i forgrunnen. Det er jo klinisk, giver det mening at tænke, at der, hvis man er så pass deprimeret, at man ikke orker at gøre nogen ting, at man ikke kommer i gang med noget, at man sitter hjemme og synes livet er ikke værd noget, så bliver de angstsymptomer, som skulle eventuelt ligge bakom, de bliver der kanskje ikke så fremtrædende, at man på en måde, at bildet er domineret af depression, så at man faktisk har overset, at det kan have ligget den, eller ikke overset, men det var på ikke fokus, at det har ligget en angstlidelse bak. Så det er en forklaring for, hvorfor det er sådan. En anden er jo, om det faktisk er underdiagnostisering af angstlidelser. Vi snakkede om det i start, at angstlidelse er kanskje generelt, lægger man ikke nok energi i og undersøge godt nok. Og der tror jeg, at både behandlere og patienter nogle gange jobber lidt sammen med, at patienter, de vil egentlig ikke røre dette her, det der egentlig trænger ikke at fortælle alt, det er lidt sådan pinligt, og trænger man ikke, og så har de kanskje også hørt, at hvis vi begynder at fortælle om dette her, så kommer bare med forslag om, vi skal udsætte os for alt dette her, så at de kan gå ind i en sådan undgåelsesstrategi, som mange patienter med angstlidelser har, at de egentlig ikke vil røre så veldig mye af dette her, og så er jeg for så vidt den som undersøger det, er også fornøyd, fordi der bruger ikke mye mere tid, for den har det jo travelt, og der går man ikke sådan detaljeret videre med dette her, når patienten er fornøyd og ikke lægger det ud som et stort problem. Så det kan være grunder både i udredningsstrukturen og hos patienten også, som gør, at man der på en måde ikke bruger så mye energi, i tillæg til ideen eventuelt om, at dette går jeg over uansett, det er ikke det største problemet. Altså en anden, som kan bidra til, at man da ikke nødvendigvis overser angsten, at man er fuldstændig klar over, at det er en angst, angstlidelse bag den depression, eller i forbindelse med en depression, men da er det faktisk, der prioriterer man, altså her går på livet løs, eller her er du så deprimeret, der lader vi den angsten ligge lidt grann, selvom man kan tænke sig, at det har været lurt at gøre noget med dette her, kanskje depressionen ville det også hjælpe, men da er man ikke i stand til på en måde at jobbe med kognitiv terapi, når man er så deprimeret, når man får først energi og behandle det først, sådan at det der er rett og slett ikke behandlingsfokus. Og så kommer det frem, når depressionssymptomene er behandlet, og det går bedre, og er ikke det store hindringen for funktion længere, at det giver det funktionssvigt, og der kan det komme frem den angsten der, som man der bevidst har kanskje ligger lidt og behandler der. Så det tænker jeg også en nuancer af de forklaringerne med. Så var det var jo en god nyhed, at den forekomsten af depression sank såpass betydeligt, som den gjorde. Ja. Så det kan tyde på, at det var en god behandling. Den gik klart ned. Ned fra 15 til 2%, faktisk. Det er ganske massivt. Et aspekt, som også kan bidra i, at angstlidelser bliver ikke fanget op, eller underdiagnostiseret, eller hvad man skal kalde det, er, at veldig mange av de psykiske lidelsene har sånn symptomoverlapp eller lignende symptomer, sånn at for eksempel hvis du er ukonsentrert, får ikke med ting på skolen, da er det vanskelig å vite, før man har undersøkt det godt nok, om det er konsentrasjonsvansker rett og slett, eller om det er om du sitter der og er livredd for hvad som skal ske, når du skal ud i friminuttet eller på do eller et eller andet, eller sådan at det kan også, at man kan på en måde komme ud med andre diagnoser i stedet, sådan at man mistolker rett og slett symptomerne. Og jeg tror angstlidelse er en af de lidelser, som kanskje ligger lidt under, som kan manifestere sig eller vise sig i form af andre lidelser. Omgivelsen, forældrene tolker det sådan, beskriver på det symptomerne, så kan man da tage fejl og komme ud med fejldiagnose. Vår anbefaling til klinikerne er jo, at man har fokus på det her, og er klar over, at eventuelle angstproblemer bør behandles. selv om de kanskje ikke er så viktige som depresjoner eller kanskje andre psykiske lidelser der og da, men det kan komme igjen senere. Så da er det jo viktig at man enten fokuserer på en gjennomgripende behandlingsmetode som fokuserer både på depresjons- og angstsymptomer, som for eksempel kognitiv terapi, eller at man vurderer angstsymptomene grundigere og fokuserer på akkurat de problemene som den individuelle ungdommen har. Kjempenyttig å vite, og for oss kanskje utdype det som du nevnte, Ingunn, at noen de har begynt å ha en såkalt transdiagnostic approach, hvor man i forhold til kognitiv terapi, hvor man da altså ikke legger det på en diagnose, men altså hva er problemstillingene og jobber med det uavhengig av diagnose. Personlig så synes jeg ofte at det blir kanskje godt resultat å vite hva du behandler og gå målrettet på dette her, men det beskrives interessante resultater, og for der hvor du har flere ting hvor det kanskje er vanskelig å skille ut hva det var, så tenker jeg at det kan være en nyttig tilnærming da. Og ellers på en måte ikke være fornøyd med at man har depresjonen såpass godt behandlet, men har det i hodet at her har kanskje noe ikke kommet helt opp av dagen, at det kan ligge noe der som kan også bidra senere til når angst gir mye begrensninger i livet, og kan føre til i neste korsvei også til å reaktivere en gammel depresjon igjen, fordi livet er så komplisert og så mye som man ikke kan være med eller tør å være med på, sånn at det vil være en fornuftig strategi også å ikke bare via noen tanker om dette problemet, men håndtere dette her med å sjekke ut og både gjøre pasienten oppmerksom på dette i forhold til forebygging av tilbakefall, og faktisk behandle det når det kommer frem, eller undersøker og behandler dette her.